Tusen takk for at jeg får lov å være her. Det så mange fine mennesker. Ja, amen. Hva det første som du tenker på når jeg sier Israel? Jeg spurte noen kristne ungdommer om det, og de svarte konflikt, Jerusalem, Palestina, og alle ble litt sånn tunge i blikket. Helt til en iransk gutt sier, jeg tenker på Jesus. Åh. Og denne her iranske gutten, han fortalte meg litt om oppveksten hans. For han hadde en ganske spesiell skolegang. De hadde en spesiell tradisjon i Iran da han gikk på skole. Nemlig en gang i året så la lærerne ut to flagg. Og det var det amerikanske flagget og det israelske flagget. De la det på bakken, sånn at elevene skulle trampe på dem og gå over dem og ja, si mange stygge ting. Og de som gjorde det her, de ble belønnet. Og de som ikke gjorde det, de fikk en straff. Nå hadde han her, iranske gutten, han har vært i Norge i 7 år, og for 3 år siden så ble han en kristen. Og så sier han at Jesus har forandret alt. Jesus har endret hatet mot Israel til kjærlighet for Israel. Og nå vet jo ikke jeg hva du tenker om Israel, og føler for den saks skyld, for kanskje du har lagt merke til at det er veldig ofte når Israel nevnes, at det blir mye sterke følelser, sterkt engasjement, og det er både for og imot. Det er hatet, og det er kjærligheten, det er boykott, og det er få flagget opp. Det er hele spekteret. Og det her har gjort meg litt sånn nysgjerrig da, på hva det egentlig med dette landet og med dette folket som så spesielt. For Israel i dag jo et veldig lite land, men så får det innmari stor plass i nyhetsbildet verden over. Og så det flere 100 millioner evangeliske kristne som sier at de støtter Israel og at det en bibelsk ting å gjøre. Så nå har jeg lyst til å invitere den hellige ånd til å bare fortsette å hjelpe oss å forstå. Og lære oss, for han den beste veilederen og den beste læremesteren. Så det jeg har lyst til, det jo også å invitere både den hellige ånd, men også deg da, til å prøve å legge politikken litt til side akkurat nå. Og så bare gransker vi i noen minutter hva Guds ord sier om Israel. Det greit? Bare for liten stund ikke snakke politikk. For allerede veldig tidlig i Bibelen, allerede i 1. Mosebok og kapittel 12, da blir Israel som nasjon til. Det Gud som oppsøker Abraham. Hvis du har gått på søndagsskole, så har du helt sikkert lært historien. Abraham en helt vanlig mann, egentlig. Han fra Sør-Irak, og Gud gir han noen helt enorme løfter. De kan du lese i 1. Mosebok, kapittel 12. Jeg bare oppsummerer det veldig kort. Gud sier til Abraham, «Jeg vil gi deg et land. Jeg skal gjøre deg til et stort folk. Og du skal bli til velsignelse for hele menneskeheten, for alle folk.» Og så forsegler Gud disse løftene ved at han inngår en pakt med Abraham. Den pakten, den kalles for Abrahamspakten, og på litt sånn fint språk så den unilateral. Det betyr at det en enveispakt, hvor Gud den som inngår denne pakten med Abraham betingelsesløst. Og egentlig så hviler alt på Gud. Hvis Gud noen gang bryter denne pakten, fra da av til nå, da må Gud dø. Nøkkelen til å forstå Israel, utifra Bibelen, akkurat det her. Det den evige pakten med Abraham, og så det at de skal bli til velsignelse for hele menneskeheten, for alle folk. Ok, de skal bli til velsignelse, Israel. På hvilken måte de blitt til velsignelse? De har gitt oss Guds ord. Bibelen skrevet av jøder. De betrodd ordet.
Det hadde vært ganske gjevt om det var nordmenn som var betrodd denne Bibelen her, men det jødene. Og Jesus kommer fra dem. Jesus jødisk. Og hvis vi bare rykker fram til start, så vet du at når synden kommer inn i verden, så blir mennesker brutalt atskilt fra Gud. Og vi jo skapt til å leve sammen med Gud. Adam og Eva, de modellerer det i Edens hage. De vandret sammen med Gud, de snakket sammen, de hadde nærhet. Han var pappa, Gud. Og så det en mann som kan redde menneskeheten fra en evighet borte fra Gud, og det Jesus Kristus. For Jesus selve løsningen på Guds frelsesplan. Det genialt. Gud har en måte å en dag få oss tilbake igjen til ham på, for det det han lengter etter. Så Jesus veien, sannheten og livet. Jesus veien til Gud. Og det spesielt, for Gud blir menneske. Jesus blir født. Av hvem da? Av jødinnen Maria i Israel. Han vokser opp i en jødisk familie. Og han feirer jødiske høytider. Jesus jødisk. Og disiplene var jøder. Og alle de store hendelsene i kristen tro, de foregår jo i Israel. Jesus blir født der, det hans død og oppstandelse. Helligånd blir utøst der. Wow. Og så sier Bibelen ting til. Og det jo at en dag så skal Jesus komme tilbake. Hvor? Til Jerusalem. Til Vennesla? Nei. Det var til Jerusalem. Det jo kanskje ikke så rart at det litt omstritt, dette her med Jerusalem da. Ok. Jesus også, han sier noe utrolig som verdt å legge merke til. Han prater med kvinnen ved brønnen. Du kjenner helt sikkert historien i Johannes 4:22. Så sier han, frelsen kommer fra jødene. Han sier ikke jøden, for det kunne han jo sagt, for han jo frelsen, han veien til Gud, men han på en måte peker på et folk. Så han sier jødene i flertall. Og da tenker jeg at han hjelper oss til å forstå at det noen flere som har betalt en pris for din og min frelse. Jødene har faktisk også betalt en pris for din og min frelse. Så hvis vi ikke hadde Israel, hvis Gud ikke hadde møtt Abraham og skapt et nytt folk, en ny nasjon, hvor hadde vi vært da? Vi hadde ikke hatt noen Bibel. Vi hadde ikke hatt Jesus. Vi hadde ikke hatt evangeliet. Vi hadde ikke hatt de gode nyhetene. Ingen frelse. Vi ville vært fortapt. Ja, men da hadde helt sikkert Gud funnet på en ny måte, eller en annen måte å frelse oss på. Ja, det hadde han helt sikkert gjort. Men så var det ikke det han gjorde. Han valgte denne måten å sende Jesus gjennom dem og frelse oss. Og det her, vet du, det her, da knirker det litt oppi her. Selv om jeg bare 38 år, så knirker det. For det jo litt krevende egentlig når jeg ikke forstår det helt. Og på en måte innfinne meg med at Gud har talt og Gud har sagt noen ting. Og en klok mann har sagt at hvis jeg forstår alt det som Gud gjør, da har jeg redusert han til min størrelse. Den tar jeg med meg. Så Gud gjør egentlig akkurat det han vil han. Og han sender jo Helligånd på den måten som han vil, selv om folk ble både støtt på pinsedagen, og de blir støtt nå om dagen når noen blir fylt av Helligånd. Og han velger de minste av de minste til å bære hans herlighet. Wow. Så det på en måte litt sånn opp ned etter Guds rike. Men frelsen, den ligger jo i troen på Jesus Kristus, også for det jødiske folket. Og de ikke elsket noen ting høyere enn deg og meg. De ikke bedre heller. Men de utvalgt av Gud. Og de et redskap i Guds store frelsesplan. Og Abrahams pakten fremdeles gjeldende. Så dette
kort oppsummert hva Bibelen sier om Israels kall. Men Bibelen sier også en del om Israels skjebne, det som har skjedd i historien og det som kommer til å skje. Og noe som for eksempel Bibelen forteller oss skulle skje, det var noe som skjedde i år 70 år 135 etter Kristus. For da ble jødene kastet ut og fordrevet av landet sitt, og de ble flyktninger uten land. Og Esekiel 36, 24 sier, «Jeg henter dere fra folkeslagene og samler dere fra alle landene og fører dere hjem til deres eget land.» Og i 1948 så fikk de sitt eget land. Bibelen sier også noe om framtiden, noe som ikke enda har skjedd. Og det kan vi også lese i Esekiel 36, og det er flere skriftsteder selvfølgelig, men der står det «Gud skal ta vekk stenhjertet og gi dem et kjøtthjerte. Gud skal fjerne forherdelsen som er over jødene, så de ser at Jesus er Messias. Gud skal utøse sin ånd over dem.» Og Paulus sier at hele nasjonen skal bli frelst. Og noe som er ganske alvorlig for oss kristne å ta inn over oss, det er historien de siste nesten 2000 årene. Men det er veldig viktig at vi vet om det faktisk. For allerede første århundre så begynte hedningekristne å anklage og fordømme jødene for å ha drept Jesus. Og Kristusmorder, det er fremdeles et ord som blir brukt. Jeg kan lese det i sosiale medier i dag. Og faktisk er jøde blant de mest brukte skjellsordene. På 300-tallet så forkynte kirkefedrene at Gud er ferdig med jødene, og Guds favør hviler nå over kirken og ikke lenger over synagogen. Så i flere århundre så har kirken kuttet alle båndene til de jødiske røttene. Så hørte jeg en jødisk kvinne fortelle at da hun så i matteboka si da hun vokste opp, så var liksom plusstegnet. Det var annerledes enn hva vi er vant med. Så hadde hun spurt læreren sin om det her. Hvorfor er det sånn? Hvorfor har vi et annet tegn? Så er det fordi plusstegnene ligner for mye på det kristne korset. Det kristne korset som for oss betyr livet, som betyr frelse, som betyr håp, betyr for jødene forfølgelse. Den dag i dag også. Men Gud har aldri glemt Israel. Og det er veldig viktig at vi i dag forstår at Gud elsker menigheten, han er menighetens hode, og han vil bygge sitt rike gjennom menigheten i dag. Og han er Israels Gud. Han har inngått en evig pakt med dem. Så hva gjør vi nå da, når vi vet dette her? Jesaja 40 sier, «Trøst, ja, trøst mitt folk, tal kjærlig og vennlig til Jerusalem, og rop til henne at hennes strid er fullført, og hennes misgjerninger er godtgjort.» Og jeg jobber i Internasjonale Kristne Ambassade i Jerusalem, som har akkurat det her som hovedmål. Vi ønsker å vise kristen nestekjærlighet og støtte til det jødiske folket, til Israel. Og vi ser i dag at det er en forsoning mellom kristne og jøder. Det er gode nyheter. Og så har jeg da tenkt selvfølgelig på hva jeg kan gjøre i mitt liv da, for å være en støtte og en som heier på Israel. Og, hvis jeg kan bare si det at jeg er ikke sånn veldig politisk aktiv, og jeg er konfliktsky. Så det å stå opp for Israel, det er jo liksom litt artig. Men Bibelen sier at vi skal be om fred for Jerusalem, og du kan også be om visdom for landets ledere og regjering, om at sannheten om Israel skal komme fram, og at løgn skal bli avslørt. Reis til landet, og så har jeg fått et godt tips, og det er å si noe godt om Israel. Det funker hver gang. Folk skvetter til, for de er ikke vant til å høre gode ting om Israel. Og så har vi en podcast som heter «Forstå Israel». Og der, den finner du overalt hvor du hører podcast, og du kan se den på YouTube. Helt til slutt, hvis du ønsker å si noe godt om Israel i lunsjpausen, så kan du si «Israel er et velfungerende demokrati
Israel har en arabisk høyesterettsdommer, og det i seg selv ganske artig når Amnesty anklager Israel for apartheid. Israel har gitt sine minoriteter, kristne som muslimer, de beste levekårene i Midtøsten, og Israel i dag verdensledende på å gjøre ørken grønn, og de er verdensledende innen IT, medisin og ulik teknologi. Og det har aldri vært så mange Jesus-troende jøder som i dag. Takk for meg!